Velkommen til Askeveien barnehage. Vi bruker kultur og nærmiljø aktivt for å fremme en god barndom. Vi har 7 avdelinger fordelt på en gammel villa fra 1929, samt et helt nytt bygg som stod ferdig i 2020. Barnehagen ligger sentralt til på Skøyen, rett i nærheten av Skøyenparken. Nå skal dere få være med inn og se på en helt vanlig dag hos oss. Begynner på skolen. Hva skal du gjøre?